Jeg heter Siri, og jeg går på design og tekstil på Edvard Munch videregående. Jeg har alltid vært veldig interessert i mote, og hatt lyst til å kunne lage noe som uttrykket noe om hvem jeg er og hva jeg liker og sånn. Så jeg blir veldig inspirert av å se andre som klarer å lage noe hvor jeg på en måte skjønner hvem de er ved å bare se på det de har gjort. Det prosjektet vi holder med nå synes jeg er veldig gøy. Vi lager en minikolleksjon, så man ser veldig godt alle de ulike typene personer som er i klassen, og hva folk liker, og hva slags type design folk har lyst til å drive med og sånn. Og være en inspirasjon for andre med det jeg lager, da. Det har vært skikkelig kult. Jeg har veldig lyst til å fortsette å studere mote, kunne lage kolleksjoner og kanskje sette opp et par moteshow eller noe sånt. Det har vært veldig gøy, og jeg vet hvertfall at jeg har lyst til å jobbe innenfor design videre.